Det er mange mennesker som spør meg om hvorfor Gud uh, kaster ikke en blikst på Hitler, på Bin Laden, på alle disse terrorister? Folk tenker det at Gud ikke kaster en blikst, da er det kanskje en bevis på at det fins ikke en Gud. Men du, bare tenk at Gud gjør som mange av oss, av oss uh, ønsker. At han kaster en blikst på Hitler, på Stalin osv. Hva skal han stoppe? For Gud er absolutt rettvis. Bare tenk at alle mennesker står i en kø. De verste ondskapsfulle på høyre side, de beste på venstre side. Og Gud begynner med Blikstad. Ja, vi titter alle på høyre, og Blikstad slår ned. Voms, voms, voms! Og vi klapper kanskje applaus, men hva skal Gud stoppe? Du tenker jo automatisk at han skal stoppe litt framfor deg, eller hva? Vi tenker jo alle at eh, vi er så gode. Men har du aldri syndet? Har du aldri brutt Guds lag? Har du aldri handlet imot din egen samvittighet? I Bimmelen står det at det fins en enda rettvis menneske. Vi er alle syndere og fortjener Guds straff. Den blikst, den vi krever den skulle også slå oss til døds. linjen. Du tenker ja, ok, jeg fatter dette her prinsippet, men det fins en, en stor forskjell mellom disse menneskene som er så ondskapsfulle, og oss som er normale. Men er det virkelig så? Er det en så stor forskjell mellom disse ondskapsfulle menneskene og oss? Jeg vil gi deg et, et lite eksempel. I Tyskland var det en gutt som ble bortført og, og slått til døds. Og Det var mange som sa vi måtte innføre dødsstraff. Hvordan kan man gjøre noe sånt? Og Etter en måned har man funnet den gjerningsmannen som har gjort det her. Og De har spurt ham hvorfor har du gjort det her. Og Han har forklart at han ble mobbet og sjikanert over mange år fra hans sjef. Og i ham vokste det fram en cocktail av hat, av frustrasjon, av smerter. Og Han sa den dag ble han mobbet igjen, og han kjørte hjem og han søkte en ventil. Han hadde en så stor press pga. hans hat og smerter. Og han så denne poik, Tok ham om og slo hånden til døds. Og nå kan vi spørre oss hvem er skyldig? Jo, klart han som har gjort det her. Men hva er med sjefen? Ja, det er blitt normalt i dag. Det har blitt normalt at man mobber andre, at man prater dårlig om andre. Det har blitt normalt at man gjør seg bedre og andre dårlig. Det er normalt å presse andre ned for å komme opp osv. Men vet du hva? Gud anpasser seg inntil disse normaliteter. Vi har et problem når noe hender i verden som er sterkt. Da reagerer vi alt. Terror eller noe annet. Men samtidig aksepterer vi normaliteter som er helt onde. Jeg kaller det her for 'frokk-prinsipp'. Jeg vil forklare hva det er. Bare tenk deg at du har en kastroll med kaldt vann. Og når du kaster inn en, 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 en gråt Den trives der i kaldt vann. Men når du varmer opp vannet Gråten anpasser seg til temperaturen til stedet er død. Men når du tar en levende gråt og kaster den inn i het vann, så hopper den ut. Og da ser du dette her gråtprinsippet. Når noe hender som er het, hopper vi alle i sjokk som den gråter. Men samtidig anpasser vi oss Temperaturen som stiger i samfunnet, på samme sett som den gråt gjør når han sitter i varmt vannet, og temperaturen stiger Vi forstår ikke at det blir verre og verre og verre. Og det hender på alle ulike livsområder. Det var alltid så, Når du tar tema seks osv., da ser man det best. Vet du, når jeg var ung, det fantes det også filmer som var smutsigt. Men... Was passiert heute? Heute kannst du Filme schauen, 70 Shades of Grey und so weiter. Das ist interessant. Ein Person schreibt ein Buch, ein Team ein einen Film und alle musste se sehen. Und plötzlich ist der Sadomasochismus normal. In den deutschen kann du lesen, wie man ha Sex haben soll, und so weiter. Das ist helt normal. Es gibt anosa in Tiedninger. Før at brudd av ekteskap. Agentorer fins før at brudd av ekteskap. Og det er alt blitt normalt for oss. Når du ser på andre filmer, voldsfilmer Når jeg var ung, fantes det filmer der det hadde hendt ting, og police eller Sherlock Holmes søker etter løsninger. Du, I dag er det bare perversjoner, psykopater, marto og elende. Alt er blitt normalt for oss. Vi sitter framfor TV og spiller uh, spill og dør andre mennesker. og Det har blitt normalt for oss. Vi anpasser oss normaliteter som ikke skulle være normalt. Um, det er mange som tenker at Gud er tolerant. Men det betyr da at Gud sitter i samme kastrål med oss og anpasser oss temperaturer, Men det stemmer ikke. Jesus roper til oss. Hopp ut av dette her, kasterollet. Jeg vil ikke at du anpasser deg i synden. Synden forstyrrer oss. Det forstyrrer vårt liv. Vi, vi behøver mer. Mer ekstremt. Hardere. Det forstyrrer oss. Gud vil gi deg glede og frihet i ditt hjerte på et helt annet sett. Det er bare Guds ande som kan følge ditt liv. Det er bare en levende relasjon til Gud som kan følge ditt liv. Ikke anpass deg samhellets temperatur. Jesus sier helt enkelt 'Vent om'. Ta imot forlatelse og begynn et hellig liv. Sankt glede og frid finner du bare når du får Guds hellige ande. og den følger ditt hjerte.